Mange takk, president. Utenrikspolitikk omtales veldig ofte som de sider ved en statspolitikk som handler om eller har betydning for vedkommende stats forhold til andre stater. Og president, med politikk i denne sammenheng så tenkes det veldig ofte i første omgang på det som er regjeringens ord og handlinger som retter seg til utlandet eller handler om det egne landets forhold til utlandet, spesielt til myndigheter i andre land. Og president, det vil veldig ofte dreie seg om erklæringer, målsettinger og hva en ønsker å oppnå i bestemte saker i forhold til andre land, og det vil dessuten også i mange tilfeller være snakk om bevilgninger og penger til realisering nettopp av de målsetninger eller om andre praktiske tiltak som man ønsker å iverksette. Og det er disse rammene og det er denne retningen som Stortinget behandler i dag og som legger grunnlag for det som senere skal være regjeringens utforming både av politikken og av utenrikspolitikken særlig. Og det er slik, president, at utenrikspolitikken er blitt vår hjemlige politikk. Den er lokal, den er regional, den er nasjonal, og den er i møte med de ulike land som vi har oppgaver eller utfordringer med. Og det er også slik, president, at det internasjonale trusselbildet, det er i endring. Det merker Norge, det merker andre land, og skille mellom trusler fra statlige og ikke-statlige aktører er også mer utydelige, og grenseoverskridende trusler som internasjonal terrorisme, voldelig ekstremisme og organisert kriminalitet utnytter nettopp fraværet av myndighetenes territoriale kontroll. Jeg er veldig glad for at både regjeringen og Høyre i regjering tredobler satsningen på arbeidet med nettopp det som går på globale sikkerhetsutfordringer. Kriminelle nettverk bidrar til nettopp det som er hensikten å skape frykt med terror, finansiering av denne, med menneskesmugling og ikke minst korrupsjon. Både statlige og ikke-statlige aktører truer slik sett det som er de demokratiske grunnleggende verdiene våre, nemlig valg, sikkerhet og verdier gjennom handlinger og operasjoner i også det digitale rommet. Terror og voldelig ekstremisme, organisert kriminalitet og fremvekst av ulovlige markeder til hinder for nettopp det som vi verdsetter i vår del av verden, og som mange savner, som hindrer til hinder for fred og økonomisk utvikling. Og arbeidet må også ses i denne sammenheng gjennom det som er gjennomføringen av FNs bærekraftsmål om fredelige samfunn. Og regjeringen har de siste årene lagt nettopp vekt på at dette også skal være forskningsbasert. Takk.